praktisk bruk av blockchain. Jeg er veldig glad at vi har stått praktisk foran. For dette har jo vært et litt sånn mystisk begrep. Det tok lenge før jeg egentlig skjønte hva det var, og hvordan kan man bruke det til noe som nyttig. Og jeg tror at det å kunne avmystifisere litt og lære av hverandre, svært viktig. Det jo faktisk litt av temaet i dag. Og det gjerne sånn at hvis det noen få som behersker, eller noen få som skjønner, så blir det lett litt sånn litt mystisk. Så ser man jo plutselig at som teknologi, at plutselig finner man også nye og veldig spennende anvendelsesområder. Og det fokuset i dag. Jeg må innrømme at jeg sto på denne scenen, eller det var ikke her, men det var jo samme arrangement for år siden. Da var temaet, hva blockchain og hvordan fungerer det? Og endelig så har vi kommet videre. Med blockchain så det all historisk data sikret. Du kan ikke ødelegge dataene, du kan ikke endre på de dataene som har blitt lagt inn i kjernen. Så helt klart så kommer forbedringen på teknologien, og man bruker det blir lettere å bruke, det går kjattere. Jeg skal fortelle om hva Cycold Technologies driver med, som et praktisk eksempel på hvordan et oppstartsselskap har i bruk blockchain-teknologien. Cycold har vært et prosjekt som har vært vanvittig spennende, som følger bra idé til at det faktisk fungerer nå med 400 brukere, systemet funker. Det vanvittig moro å jobbe med noe der. Det jeg skal snakke om, det forholdet mellom kryptovaluta og vanlige penger. Og den konkrete problemstillingen som jeg skal snakke litt nærmere om altså i hvilken grad kan kryptovaluta bli et utbredt betalingsmiddel og utfordre og kanskje til og med fortrenge den nasjonale valutaen i staten. This is the real reason why to get engaged, because it is in a way the future at stake, and also established companies need to figure out what to do and also how to do that.